Hva igjen? Ja, det er ikke. To dager siden siste var det vært med. Måtte reparere litt etter denne her sjavettefadesen. Da har det vært fint her. Startet dagen på best mulig vis med en god joggetur, en god dusj. Så tenkte jeg skulle koste på meg og kose meg med kanskje den flotteste barberøveren jeg har fått tak i. Jeg trodde i utgangspunktet at det var en britisk aristokrat nummer 15. Ser sånn ut. Åpen kam. Twist åpen. Men skulle sikkert ha hatt seg litt smørning, tenker jeg. Lå det faktisk et gammelt astrablad i, det skal jeg legge bort. Så, og denne mener jeg bestemt er i enten så er det sølv eller så er det rhodium. Jeg ser det begynner å... Ja, den begynner å miste litt de ting, dessverre. For en stund tilbake så tenkte jeg skulle begynne å tynne ut barberhøvelsamlingen. Det gikk helt ustyrtelig dårlig. Jeg har nå kanskje dobbelt så mange. Sånn cirka. Vi begynner å nærme oss 80 i tallet, tror jeg. Men det er jo fordi at det er så artig. Bruker et gelett 7 o'clock, grønt. Ikke prøvd denne kombinasjonen før, så det kan jo være litt kult. I og med at det er en åpen kam, så kan det jo være litt... Den kan jo være litt sinnet. Så vi får rett og slett... Se litt an. Det kommer jo en veldig fin boks med en egen sånn holder da, til barberbladet. Der ligger det faktisk et gammelt gelett Blue Blade, som jo passer ettersøkt. Så, legg bort den. Så jeg egentlig bare får på såpen. Har brukt det som begynner å bli siste rest av pre-shave-creamen min. Proraso sin rød. Piska opp litt grønn proraso i og med at det er ganske varmt ute i dag. Tenkte jeg kunne jo ha en litt sånn avkjørende, behagelig barbering. Så jeg har piska opp skum med den nye Wulfix-kosten min. Det begynner å gå seg til. Det er sikkert ikke helt innbrukket innom. Så vi ser om vi... I alle fall ikke gjør samme headset-jobben som vi gjorde med sjavetten. Kanskje får litt sånn smooth, god barbering. Det hadde passet ganske bra. Ja, jeg tror jeg truffet ganske bra på skummet den gangen der. Det var meget behagelig. Sånn. Nå har denne her... Aristokraten fått logge i eska si et litt monter på stua i ganske lang tid. Så jeg vet ikke om jeg husker helt hvilken vinkel jeg må ha på. Rett og slett. Nei, det er sølv der, den begynner å få sånne her sølvtarnish. Så vi prøver. Det er noe med den følelsen du får, altså. Når du barberer deg med en høvel som, ja, med stormkritt skritt nærmer seg 100 år gammel. Husker ikke jeg nøyaktig årstallet på en her i farta. Nå har jeg skrevet ned, men jeg laget i løpet av 20-tallet. 20 til i 30. Til å ha åpen kam, så er den veldig, ja, egentlig mild og tilgivende. Den var jo laget for å gjøre barberingen til fiffen litt mer behagelig og litt mer fancy. Forsiktig nå.